det noe mystikk over det, og særlig nå på høsten, hvor det litt mørkt på kvelden, og litt, det veldig, det en god sak også. Det liggende gode bilder og venter, tror jeg. Det ikke her da? Her ligger bunkeren, inni her ligger den. Ta på oss litt klær, det kaldt. Nå skal vi inn I en bunker. Her I Høvik, den ikke så stor, men spennende, ganske ukjent. Selv de som vant til å liksom, klatre mye I under bakken her I Oslo. Såkalt sånn, underground explorers. Selv de kjenner ikke til bunkeren her, så da, den ukjent og litt spennende. Det jeg skal prøve på nå, først og fremst, det også så fotografere og få fram den følelsen av å være under jorda, og så bevare mørket I bunkeren, men samtidig så må jeg ha såpass mye lys at folk kan, må jo kunne se hva det for noe vi inne. Så jeg maler med lys, bruker stativ, bruker 5. mark 4, og så prøver å få fram det den mørke, mystiske følelsen som under jorda. Altså jeg begynte egentlig med å fotografere under jorda for litt over 10 år siden. Det var da jeg først gang dro på tur med Ronny. Allerede da oppdaget jeg at det å ta bilder under jorda uten å ha med seg makker, det veldig vanskelig. En ting at det fint å ha med en å bruke I bildene, men også fordi Ronny jo, kan man si, eksperten da, av oss på det her. Ja, den bunkeren her, den jo egentlig et tilfluktsrom, rett for å kunne raskt komme I ly av regnet fra bomber og granater når det var angrep da, fra engelske fly. Det en del av krigshistorien vår da. Så har vi noen til da, som vi skal prøve å få til, så vi må gå litt lengre innover, og så tar vi den der rommet der. Det veldig fint, fordi murveggen. Ronny og jeg, og en som heter Erling Wold, vi har jobbet nå en stund med et prosjekt som også lager en bok. Prosjektet går på å dokumentere dette her for fremtiden, sånn at dette her får bli bevart I bilder og tekst. Da. I bilder og tekst, og det å få tak I historien bak disse konstruksjonene. Hvorfor de lagd? Hvem har lagd dem? Når de lagd? Hvordan de lagd? Alt det her interessant da, for å på en måte få en fullstendig dokumentasjon. Så det jeg gjør nå, vi bruker lommelykter. Rommet står I andre enden, og så lyser den innover, og så det helt mørkt rundt den, som får en slags ramme rundt den, og så gir den liten siluett til enden, så vi får fram dimensjonene. Og så tar jeg I tillegg da, og så bruker jeg, tar noen bilder, hvor jeg bruker en lykt jeg også, som jeg da maler rundt I tak og veggene med, sånn at vi får litt av en tegning I veggene. Alltid på vakt, alltid på jakt, alltid på søken etter et godt bilde. Og det ingenting som gir en bedre følelse enn å jobbe hardt for å få et bilde. Og når du endelig oppnår det, føler du klart å få det bildet, du kjenner at du har det inne I kameraet, sitter der inne, den følelsen utrolig god. Selv om bildet kanskje ettertid viser seg ikke være så godt som du trodde, men bare den følelsen av å oppnå noe du planlegger, jobber for, jobber hardt for, og klarer å oppnå, den følelsen veldig, veldig god.